folkens! Det er kongelig ønskedag! Nå, hva vil dere ønske dere av kongen deres i dag? Åh, regnbuekongen! Vi elsker virkelig fargen på himmelen vår, men vi lurte på... Tja, om det kanskje kunne bli bittelitt grann mer lilla? Rosa! Grønn! Hei! Rosa! Jeg vil at den skal være grønn! Selvsagt! I morgen skal jeg fylle himmelen med en regnbue med de mest blendende nyanser av alle fargene! Takk for det! Takk, regnbuekonge! Hei, dere sier! Hei, Sam! Sanne Bartepus! Kom, hold med meg selskap! Takk, regnbuekongen! Jeg ante ikke at den kongelige ønskedagen skulle ha så mange interesserte! Det lover ikke godt når de gjør sånn der! Jeg er straks tilbake, folkens! Sanne, Bartepus, bli med meg, takk! Safir-Periwinkel, nå er han i gang igjen. Hvem gjør hva for noe? Min fetter Dystersuren. Han er en ganske dyster person. Han kan ikke noe for det. Kan jeg hjelpe deg å avdystre han? Åh, takk for det, Sanne, men han er min dystre fetter. En hyggelig prat med han burde gjøre susen. Men jeg må gjøre det før han gjør alle i regnbuebyen dystre. Men hva med den kongelige ønskedagen? Åh, du har rett! Noen må høre på deres ideer og problemer i dag! Ah, Sanne! Du kan gjøre det! Hvem? Hva? Jeg? Helt sant? Ja, visst! Borgerne elsker deg og har stor tillit til deg! Nå trenger du bare en krone og et scepter! Det er gøy å veive rundt og peke med! God kongelig ønskedag! Veldig kongelig! Det er faktisk gøy! Hvordan bør en dronning sitte, egentlig? Jeg har ikke peiling. Jeg har aldri vært dronning. Ok, jeg prøver meg fram. Du er et naturtalent! Deres dronning er klar! Unnskyld meg, frøken dronning. Jeg støtter stadig på yetier som krysser regnbuestien i den uendelige skogen. Du kan bruke dette yeti-fareskiltet! Takk, dronning Sanne! Hei! Ja, ja. Første dronningproblem er løst. Frem med poten. High five. Åh, et øyeblikk. Dronningen gjør vel ikke sånt? Denne dronningen gjør. Ja, det gjør hun. Jeg hadde en kul zoomballong, men den sprakk. Da trenger du en ny kul zoomballong. Greit, klart det. Dette er topp! Jeg synes jeg hørte navnet mitt inn der et sted. Kjære dronning, deres høyhet Sanne, frøken. Jeg heter Mila, og jeg fant en søt liten luring i skogen. Kan jeg beholde den? Klart det, Mila! Jeg elsker kjæledyr. Hurra! Og kan jeg gå tur med den så ofte jeg vil? Når som helst! De elsker å gå på tur. Oi, takk. Du er den beste dronningen regnbueriket noen gang har hatt. Ha det! Mat. Ok, hvem sin tur er det nå? Den kongelige ønskedagen er over, B. Det var gøy, men ganske slitsomt. Rart. Jeg har aldri vært piggere. Bartepus! Hei! Ok, vi tar vel ett ønske til, da. Deres høyhet, kom fort! Vi har en nødsituasjon! Dystersuren, min kjære fetter! Hvorfor er du så dyster? Det er jo en nydelig dag! Jeg får sola i øynene. Og fuglene synger! Den samme sangen. Igjen og igjen og igjen. Åh, alt gjør meg bare så dystersur. Jeg er dyster, sur og vrang. Dette er min dystersang. Jeg vil bare være sur i fred.
Jeg syns glede er noe tullball, og jeg blir sinna av sånn dildal. Jeg er dyster og sur, så gi meg fred. Hvor fikk du tak i det dysterseptret, Søren? Onkel Tvær ga det til meg på millionårsdagen min. Jippi. Det var ikke det jeg ønsket meg. Dystersøren, vent! Hva er det som stinker så fælt? Det er dødssituasjonen. Stanken er så fæl at de jager alle ut av parken. Ja! Den duften er utrolig. Det lukter jo som gammelost. Liker du den? Jeg tror det er den verste stanken som noen gang har stinket. Men hvor kommer den fra? Mila? Å nei! Er det det søte lille skogsvesenet hun ville gå tur med? Hei, Mila? Dronning Sanne? Deres Majestet Høyhetsfrøken? Jeg vet at jeg sa du kunne gå tur med krabaten når det passet deg. Den er min nå. Mamma kaller den Stinko. Er det ikke søt? Unnskyld han. Jo, men kjenner du ikke stanken? Nei, jeg er så tett i nesa. Jeg lukter ikke noe som helst nå. Hvordan det? Dufter Stinko som en bukett med praktfulle blomster? Enda bedre! Ja, jeg tenkte at for et så stort dyr hadde det vært morsommere å leke innendørslek. Som kinasjakk eller mimelek, eller kanskje bare ta et bad? Egentlig ikke. Stinko elsker å være utendørs og gå på tur. Unnskyld han. Og han elsker å leke. Greit, ha det! Jeg må prøve å få vekk den stanken. Ja da. Det var bedre. Ei! OK, lykket ditt var bedre. Jeg innrømmer det. Du, tenk om vi kan bruke de blomstene sånn at Stinko lukter bedre. Litt av en problemløser, dronning Sanne. Mila! Stinko! Vent! Fin blomsterkyse. Jeg likte det bedre da Stinko stinka, da. Oi, disse blomstene er så praktfulle. Takk, dronning Majestet Sanne, deres høyhet frøken. Kom så, Stinko! Han eksploderer! Denne dronning for en dag-greia går ikke særlig bra, ikke sant? Jeg vet ikke det. Jeg synes denne ponchoen er ganske stilig. Stinko, på plass! Hvis vi skal unngå at Stinko forpester hele regnbuebyen, har vi nok bruk for litt ønskehjelp. Greit! Kjære, kjære Stinkeponcho. Kumelo! Til ønsketreet, takk! Stinkeponcho! Ønsker! Kom fram, kom fram! Det lukter ikke så fælt. Hei, Zi! Vi har et stort luktproblem der ute. Du sier ikke det. Nei! Jeg kan kjenne Stinko stank helt opp hit, jo. Ja, men ingen fare. Jeg har en vill vindranke som kan blåse den stanken vekk herfra. Hvorfor det? Jeg beholder den. Jeg beholder alt. Hvordan startet dette stankproblemet? Jo, i dag er det kongelig ønskedag med kongen. Men regnbuekongen var nødt til å dra til Dystersøren, så han gjorde det til kongelig ønskedag med dronningen. Og jeg er dronningen. Gratulerer, deres høyhet. Det er vel mye jobb? Ja, det var ikke lett å holde styr på alle de kongelige ønskene. Jeg har gjort en feil. Jeg sa til en jente som heter Mila at hun fikk gå tur med husdyret sitt hvor som helst. Når som helst. Det er vel ikke så galt? Men det var det. Jeg visste ikke at dyret hennes var et stinkvesen. Det er der det kommer fra. Og nå er hele regnbueriket fylt med fæl stank. La oss få en tanke. Nesten rim. Si meg
Det kan gjøre. Jo, jeg får ikke stanken vekk fra Stinko. Men jeg kan trenge et ønske som gjør at han lukter bedre. Skjul en vond lukt med en god lukt. Ja, og et annet ønske kan flytte lukten vekk fra folk som ikke vil kjenne den. Sånn som ville vinddranken gjorde. Ønsketre, jeg har hørt deg, Sanne. Det er på tide å få dine tre ønsker. Jeg er klar. Ønsketre, ønsketre, gi meg et ønske. Jeg har to eller tre. Gi meg et ønske. Jeg har to eller tre. Gi meg et ønske. Jeg har to, kanskje tre. Ønsketre. På disse ønskene. Vi får se hva Ønskepedia sier om dem. Ah, her er det. Ditt første ønske er duftgiffer. De lager herlige dufter. Virker som det perfekte ønske for å få Stinko til å lukte bedre. Og hvor er ditt andre ønske? Ah, vosj! Det kan suge inn luft med stor kraft og blåse ut like kraftig. Så vi kan blåse vekk Stink og Stank og sende den i hvilken retning vi vil. Send den mot meg. Jeg tar meg av den. Også godt. Sist, men ikke minst, Målfrid. Det kan gjøre ting veldig store eller veldig små. Så gøy. Jeg skjønner ikke at størrelsen kan gjøre at vi blir kvitt stanken. Men jeg finner nok på noe. Tusen takk, Zi. Jeg takker Ønsketre for ønskene som jeg får med. Ha det, Zi! Lykke til med stankproblemet, da! Dystersuren, må du spre ditt mørke omkring på denne måten? Nei, men å holde det for meg selv hadde vært sløsing. Jeg liker ikke sløsing. Hurra! Unnskyld, Kumelo, gamle venn. Vi skulle advart deg om hvor god den lukter! Hei, Mila. Hei, Stinko. Hvordan går det med dere? Ikke så bra. Jeg finner ingen som vil leke med Stinko. Det var da synd. Hadde jeg gjort min dronningplikt bedre, hadde ikke noe av dette hendt. Men kanskje jeg kan fikse det med litt ønskehjelp. Sipsam, hei, jeg vil. Forbi, sprayer du ham med den gode lukten. Nå! Det funker! Du lukter godt, Stinko! Bra sprayet, duftgiffer. Stinkos lukt! Den stinker ved duftgiffer skyld også! Bedre, mener du? Hvor lenge holder stank seg på glass, tror du? Ok, vi har prøvd å gi Stinko en god lukt, men det funket ikke. Da prøver vi å bli kvitt den stinkende lukten. Ja, jeg hadde samlet opp alt hvis det gikk. Det er det Wush skal gjøre. Ok,
Takk, Sanne. Å, jeg fikk igjen glasset mitt. Bartebuss, se! Stinko stinker ikke lenger. Mors klarte det. Sanne, dystersuren er fremdeles dyster. Han fordystrer alt mulig. Å nei, det var forferdelig dystert. Nå ja, det blir en fin pause fra all denne munterheten. Regnbuekongen, går det bra med deg? Å omgås med suren ser ut til å gjøre meg dyster også. Nei, samme det. Det er vel ikke så mye å være glad for uansett. Var det jeg som sa det? Han er på vei til regnbueslottet nå for å fordystre det. Jeg trenger hjelp. Nei, samme for meg. Dette var ikke bra. Kongen har blitt dyster. Vi må hjelpe ham. Men hva med Woosh? Jeg vet ikke hvor lenge han kan holde på den gode, gode stanken. Hallo, mor! Det der er ikke noe man ser hver dag, eller hva? Kom igjen, B! Vi får ta han med oss! Regnbuebyen trenger mer mørke. Å nei! Vi kan ikke la suren fordystre regnbueslottet! Tenk om jeg hadde tenkt på det. Regnbuekongen! Du må våkne! Jeg kan ikke knipse. Men kanskje halen kan? Hårballer! Suren! Det er ikke alle som vil være dystre! Og det er ikke alle som har lyst til å være muntre. Det er en sannhet, Sanne. Hva skal vi gjøre nå? Jeg har ett ønske til. Målfrid. Men hvordan kan et formønske kunne hindre suren i å fordystre ting? Nå må vi tenke oss om. Suren gjør ting dystre ved å sappe dem med sitt dystersepter. Men han kan ikke sappe noen ting hvis han ikke finner septeret sitt. Jeg ber Målfrid krympe det til bittesmått. Jeg elsker den store ideen din. Lille ideen. Du skjønner hva jeg mener. Målfrid, jeg trenger deg. Målfrid, vi gjør surens dystresepter knettlite. Regnbueslottet. Det får sikkert folk til å smile, bare de ser på det. Det blir det slutt på. Hæ? Hva er det som skjer? Jeg liker ikke at noe skjer. Bra jobba, Målfrid! Ja! Nå kommer suren aldri til å... Se der, ja. Ai, jeg fant det. Synet mitt er bare så bra av og til. Nei! Det er forferdelig! Sanne? Det er bare... Vel, dette blir nok ikke så lett. Den lukten er ikke verst. Hadde vært fint å ha den hele tiden. Hei, hørte du det, Sanne? Det hørtes ut som et ønske. Et kongelig ønske. Du har rett. Hvis suren liker den lukta så godt, som dronning for en dag, syns jeg vi skal gi han den. Jeg må vel ikke gi fra meg stankglasset, må jeg vel? Nei, jeg har en enda bedre idé. Målfrid, jeg trenger deg. Kan du krympe den store duftskyen? Heia! Tappen! Wow! En superkonsentrert stanksky! Det holder til evig tid. Suren, hvis du får sitte på med stankskyen, kanskje det kan muntre deg opp såpass at du kan avdystre alt mulig? Ingen løfter superprektige sannepanne. Hei. Ikke verst. Takker, tror jeg. Inn i sekken nå.
Susanne, du klarte det! Nå er allting muntert igjen! Hva synes du om å være dronning for en dag? Det var vanskeligere enn jeg trodde, Deres Majestet. Og jeg gjorde noen feil. Det går bra, Susanne. For å være ærlig har selv ikke jeg alle svarene hele tiden. Hvem har vel det? Hei! Oi! Unnskyld, Buster. Han vil bare ha noe å leke med. Hvem vil ikke det? Hvem skulle trodd at stanken kunne løse et problem? Ja, tenk det! Jeg tvilte aldri på deg. Jeg er fortsatt sur og vrang, men å leke går jo an. Er du uenig? Værst for deg. Lukt kan kjennes vond og god, og hva du liker vet du jo. Men denne passer best for meg. Vi må få være som vi er, og alle kan få leke her. Vi har det fint og er på lag. Katter, konger, du og jeg. Ulik smak er faktisk greit, det tror jeg vi har lært. Chugi-bugi! 3, 2, 1! Nå kom jeg! Den som ikke har gjemt seg nå! Oi. Med mine ninja-gjemselevner finner Sanne meg aldri! Hva? Hæ? Små hjelpere? Kutt ut av! Dere avslører gjemmestedet mitt! Hei! Jeg er nok bedre på å lande som en ninja enn jeg er til å gjemme som en ninja. Hæ? Hva var det? Det må være noen som har blitt skikkelig forkjøla. Hæ? Hei! Huset vårt var ikke oransje og blått i stad. Hva er det som skjer? Vi ser om det er noen andre hus som har fått ny farge. Oi! Hver gang vi hører et nys, er det noe som bytter farge. Utrolig! Hei, du burde ta en titt på deg selv. Du er faktisk ganske... grønn! Hva synes du, Sanne? Får den frem fargen i øynene mine? Sanne, håret ditt! Helt rosa! Og nesten like fantastisk som mitt. Takk for det. Det virker som nysene kommer fra Regnbueslottet. Å nei! Regnbuekonge! Sanne og Bæsjepus, med min grønnhet så fint at dere kom her. Din grønnhet? Se på min grønnhet, da! Jeg skjønner hva du mener. Jeg beklager så mye. Jeg er visst blitt hardt rammet av Achugi-bogi-syken. Achugi-bogi? Ja, det får meg til å nyse. Og som dere kanskje har merket, blir det bare rot med fargene. Jo takk, alt mulig endrer farge når du nyser. Men det går over, sant? Rød redding, nei! Etter hva jeg har lest, hvis jeg ikke blir kurert for Achugi-bogi snart, sprer fargeendringen seg, og det blir sånn for alltid. For alltid? Det må da være mulig å stoppe det, Deres Høyhet. Ifølge legenden finnes en løsning. Man må bli kilt av en fjær fra en hinotari-fugl. Det er en magisk fugl som lever helt på toppen av tippetoppetinn. Men det er så bratt og kaldt og snødekt at det ikke er noen som har kommet seg helt i topp. Men vi skal, for vi skal skaffe deg en sånn fjær. Sanne, ikke gjør det. Det er alt for farlig. Du er vennen vår, Regnbuekonge. Når en venn er i nød, gjør vi alt vi kan for å hjelpe til. Er hun ikke fantastisk? Jeg mener, hun er da det. Kom da, Bartepus! Vent! Før dere drar så... Ja! Vi er oss selv igjen! Gå lavt, gå høyt, gi lav! Yeah! Og husk å kle dere godt! Og Kumelo! Fly oss til Chip
Vi flyr rett til fjelltoppen og skaper den fjæra. Å nei! Kumulo er hardt rammet av istapprumpe! Det er for kald luft for en sky! Kumulo fryser til is! Hold deg fast! Til å gå bra. Sånn! Sola skal nok få varmet deg opp igjen. Altså, det fjellet er ikke så høyt som jeg trodde. Det er mye høyere! Det er for brøtt og kaldt og snødekt til at vi kan klatre opp selv. Nå trenger vi litt ønskehjelp. Til ønsketreet, Kumulo! Kan jeg få noen ingredienser, takk, ønsker? Den suppa lukter annerledes. Den er til kongen. Han blir ikke frisk, men den kan hjelpe han å slappe av til vi finner kur mot Achugabalu, Achugivu, Wachalulu. Forkjølelsen. En smak. Jeg visste du ville like den. Men hva kan ønsketreet hjelpe deg med? Vi må til toppen av Tippetoppetind. Hva? Det fjellet er gigantisk. Jeg tror ikke det er noen god idé. Det er bare sånn vi kan få tak i en fjær til å kile kongen med, så han blir kurert for Chugibugi. Sammen med suppa mi. Klatringen blir nok vanskelig. Vi får tenke oss godt om. Hvordan skal dere komme dere opp dit? Vel, det er veldig bratt og snødekt. Og kaldt! Det er pelsfrysende kaldt! Vi trenger et ønske som får oss til topps, og et ønske som beskytter oss fra kulda. Ønsketreet har hørt deg, Sanne. Det er på tide med dine tre ønsker. Jeg er klar! Ønsketre, ønsketre, gi meg et ønske, ja, to eller tre! Gi meg et ønske, ja, to eller tre! Gi meg et ønske, ja, to, kanskje tre! Ønsketre, får jeg be! Gi meg ønsker, en, to, tre! Ønsketre, og gi meg det! Med magi så kan alt ting skje! Du er magisk, kjære ønsketre! En fantastisk samling ønsker! Vi får se hva Ønskepedia sier om dem. Det første ønsket er blobbe. Det er et sveveønske. Den kan ha med seg hva eller hvem som helst inne i bobla. Det blir perfekt når vi må komme oss over vanskelige steder. Så har vi ønske nummer to. Ja, gløde. Den kan varme opp hva som helst, som den nydelige suppa jeg lagde til kongen. Ja! Gløde kan smelte snø og is som blokkerer veien, så vi kan komme oss til toppen av fjellet. Ja, passer best til å smelte snø. Ikke så bra til å varme opp suppa. Og til sist har vi boble. Det ønsket er spennende. Bla! Det er et kommunikasjonsønske. Bla, bla, bla! Den kan hjelpe dere med å forstå hva andre sier, uansett hvilket språk det er. Hei, hei, det er mamma her. Hei! Åssen går det, Sanne og B? Utrolig! Men jeg skjønner ikke helt hvordan et snakkende ønske kan hjelpe oss med å skaffe en fjær til kongen. Kanskje jeg bare babler i vei? Men jeg tror nok at du finner ut av det. Takk, Si. Jeg takker ønsketre for ønskene som jeg får med. Lykke til, da. Tilbake til Tippetoppet Tinn, Kumulo. Perfekt sted, Kumulo. Takk. Hei, Si. Det er en sti. Trengs ikke ønsker da! Dette lover kjempebra!
Da finner vi den fjæra. Sånn, ja, varmt og godt, Deres Høyhet. Hva med litt hjemmelagd suppe? Gjør det det? Ja, det var jo annerledes. Hei, si, hva er det der bak deg? Hæ? Jeg ser ingenting. Fått i deg alt. Håper den hjelper. Ja. Jeg merker virkningen allerede. Hei, jeg har samme farge som suppa, jo. Takk, Sanne. Tenker du det samme som jeg? Akebakke! Det var en ganske islagt topp, det der. Ingen fare, du. Vi har et ønske for sånt. Vi svever over den. Kom igjen, Blobbe. Nå kan du blåse deg opp. Sipsav, hei, jeg velger deg. Våkn opp, Blobbe. Ønsket blir oppfylt. Hei, Blobbe. Kan du blåse deg opp og fly oss over den islagte toppen til den andre siden? Klar til å fly? Sanne, kan ting bli mindre når det er kaldt? Jeg er redd for det. Men det positive er, da kan vi jo kose, sant? Sanne, har du anlagt bart? Nei, det er halen din. Den kiler meg i nesa. Værhårene mine sitter fast under skoen din. Her, Blobbe. Hopp og sitt. Takk, Blobbe. Vet du om noe annet som er kaldt på tippetoppet din? Mjau! Jeg! Jeg også. Det fikser vi. En varm klem! Denne boken med nysekurer burde kunne lindre ubehaget ditt. 1. Smør med varm salve som åpner bihullene. Jeg vet ikke om dette. 2. Dekk pasientens hode med en varm topplue. Jeg tror ikke... 3. Rolig musikk hjelper pasienten til å slappe av. Det funker! Jeg tjokker på det! Hva er det som skjer egentlig? Jeg tjokker på det! Flyvende fotoner! Hele byen har gått på skjerk med farger! Jeg tjokker på det! Gikk det bra med deg? En smule øm, men det utløste i hvert fall ikke et snøskred. Kan vi bare late som at jeg ikke sa det? Vi har ingen tid å miste. Vi må smelte oss gjennom. Sipsab, hei, jeg velger deg! Våkn opp, Gløde! Ønsket blir oppfylt! Nå skal det varmes opp, Gløde. Så varmt! Så deilig! Bare litt grann til. Sånn! Takk, Gløde. Du? Nå er det blitt veldig glatt igjen. Jeg tror vi smeltet snøskredet så fort at stien ble islagt. Nei! Vi tok 3 skritt frem og 100 tilbake. Da får vi begynne å klatre. Men pass deg for glatte steder nå, da. Det gjør jeg glatt. Gjør jeg glatt. Oh my.
Jeg er en kattepus i ispinne. Jeg har deg. Opp ned, ispinne. Unnskyld, Be. Sanne, regnbuekongen blir bare verre. Hele regnbueriket får nye farger. Skynd dere! Kom igjen, Bartebuss. Vi må komme oss til topps. Fort! Ja, så. Striper og småprikker. Hør på det, Kasson. Hvem er det? Hakke peiling, og det er greit nok for meg. Det er en snønisse. Vent! Kom hit! Kosen din holdt meg jo varm. Takk, Gløde. Får jeg beholde deg for evig og alltid? Får jeg det? Hei, jeg heter Sanne, og her er min beste venn Bartebuss. Kanskje du kan få oss til topps på tippetoppetinn? Det er ikke noe å bare stoppe rundt og merke noe deg, mister. Hva er det han prøver å si? At vi skal dra hjem? Vi skal i alle fall ikke dra hjem. Snønisse, regnbuekongen har fått achogibogisyken. For at han skal bli frisk, må vi finne en spesiell fjær fra en hinotarifull som lever på toppen av fjellet. Nei, det må du bare stoppe rundt og stoppe rundt og... Hvorfor slipper vi ikke forbi? Jeg skjønner ikke. Ikke jeg heller. Vi skjønner jo ikke hva han sier. Taburito! Sanne, jeg tar dette. Det hjelper ikke å snakke høyt! Nei, men vi har et ønske som kan hjelpe. Kan du oversette det snønissen sier, så vi skjønner hva han vil? Bla, bla, bla! Ikke ta stien! Det er den lengste veien opp til fjellets topp. Det funker! Ja, det er bare... Det visste jeg ikke. Litt lengre bort er det en hemmelig vei gjennom fjellet. Den er varm og helt trygg og... Hva sa du? Det er en lett snarvei til topps. Lett som varm kniv i varm brelet. Den siste fant jeg på sjøl. Jippi! Ja! Tusen takk for hjelpen, Snønisse. Kan du vise oss veien? Vi klarte det! Vi klarte det! Smaker som suppa til si. Bare mye bedre. Bartebuss, se! Så fint, da! Hinotarifugl, vi trenger hjelp så regnbuekongen blir frisk. En magisk fjær fra deg er det eneste som hjelper. Og vi trenger bare én. Vær så snill! Jeg skulle gjerne hjulpet dere, men jeg er redd det ikke går. Hæ? Hva? Jeg mister fjær bare på sommerstid. Sommer? Det er jo ikke nærheten av sommer her oppe. Nå må vi tenke oss om. Gløde er fortsatt aktiv, sant? Jo, pelsen min har aldri vært så glødende. Da kan vi bruke gløden til å hjelpe oss. Hvis hinotarifuglen bare mister fjær når det er varmere, kanskje vi kan smelte isen så det blir sommer. Da kan hun gi oss en fjær. Så smart! Ja! En fjær og godt vær! Sanne, det var en super idé! Det funker! Hei! Hvor skal du hen? Vi må ha den fjæra! Det var vår siste sjanse til å få regnbuekongen frisk.
for at dere varmet meg opp igjen. Jeg håper kongen blir frisk om ikke lenge. Vi klarte det! Åh, tusen takk, Gløde og Boble! Gjett om denne fjæra skal på kileparty! Sanne, Bartepus, kongen blir verre! Nysen hans får bort all farge fra regnbuebyen! Jeg er kjøk! Skynd dere! Så fort vi bare kan, si! Bartepus, se! Jeg er kjøk! Nei! Det blir jo ingen farger i det hele tatt hvis vi ikke kommer oss til kongen fort. Vi trenger Kumulo. Nei! Han kan ikke fly så høyt. Jeg vet hva vi kan gjøre. Vi kan skli ned. Det er bra, da går det ikke. En issled og ake på! Perfekt! Tusen takk, Snønisse! Klar til å ake ned det bratteste fjellet som finnes? Ganske skremmende! Sett utfor! Dere har klart å komme til topps på tippetoppet inn. Det bratteste, mest snødekte, kaldeste fjellet i vårt rike. Godt gjort! Når en venn er i nød, gjør vi det vi kan for å hjelpe deres høyhet. Som å bestige det høyeste fjellet som finnes. Hvis du vil døpe dem til Sanne og Bartepustoppen, er det helt greit for oss. Achoo! Super Bartepus! Jeg trodde bare Achoo og Boogie fikk ting til å endre farge. Ok, bare glem det.